I can't quit you, babe, but I'm gonna put you down for a while. I can't quit you, babe, I'm gonna put you down for a while. Velkommen. Gitaren Deko er i dag kommet ud til Rytmeposten i Danmark, Odense, hvor vi har fået fat i den super dygtige norske fingerstyle, fingerpicking, akustiske 12-strengs special guitarist Bjørn Berge fra Norge. Og vi har tænkt at få en lille hyggelig stund med ham her, hvor vi snakker lidt med ham, og han spiller lidt på sin guitar. Velkommen, Bjørn Berge. Tak for det. Eller hvordan udtaler man det på norsk? På min dialekt, som er vest i Norge, så siger vi Bjørn Berge. Okay, så jeg overtager lidt med min Berge. Ja, det er sånn som de sier i Oslo. Ja, okay. Der har de den type R, mens vi på Vestlandet har R, sånn som i Danmark. Ja, okay. Så det er bare Bjørn Berge? Ja, det er kjempefint. Og du kommer fra Bergen, eller Bergen? Jeg bor cirka 90 kilometer lenger sør. Det er altså midt mellom Stavanger og Bergen, så har du en lille by som heter Haugesund. Haugesund? Ja. Og det er der, hvor du bor, når du ikke er på turné eller spiller, ja. Spiller guitar, ja. Ja, jeg bor der fast. Ja. Og her sidder du med din akustiske guitar, din Cole Clark guitar. Ja, den er ganske ny faktisk. Jeg fikk den for noen uker siden. Nå, okay. Ja. Jeg har spillet på Cole Clark i mange år, men jeg bestilte en ny en, direkte fra fabrikk. Så dette er den nyeste utgaven av Cole Clark, jeg ville ha fortsatt bunja topp som Cole Clark bruker i stedet for gran. Men jeg fikk den her lagt med rosewood på bakside og siden. Så ja. den har litt vi hører det kanskje at den har litt dypere klang. Så er det Ibenholt, hva de sier i Danmark, vet jeg ikke, men jo, stol, mener jeg. Stolen er i Ibenholt, ja. Ivory, også gripebrett. Jeg kigger på det også, ja. Ibenholt. Ja. Okay. Så det er en meget fornøyd med, ja. Per dags dato. Ja. Så jeg holder på oss på en måte å spille den inn litt. Ja. Men det er en For dem der ikke vet det, hvorfor er det viktig å spille den inn? Det er på en måte for å få, for meg personlig så har spillet inn at du får gitaren i hendene, at du kjenner den. Og at gitaren får på en måte satt seg, det vil si at den blir vant med strenger, altså strengetykkelse. Ja. Den får på en måte ristet litt løs kroppen, at kroppen får beveget seg litt, så den setter seg ordentlig på plass. Ja. Og det er noe som kan ta tid. Noen gitarer spiller smukt med en gang du tar dem ut av butikken. Noen gitarer bruker litt lengre tid. Ja. Denne her var jeg ganske fornøyd med. Den har en, synes jeg, en sweetness, som jeg sier. Altså, den er veldig mjuk, men har allikevel en litt aggressiv bass, som jeg er veldig glad i, på grunn av min måte å spille på. Ja, jeg ved ikke, Cole Clark, nu skal jeg være forsigtig med at sige, men jeg mener ikke, at de i hvert fald er så kendt i Danmark, Cole Clark-gitaren. Der er mange, som går den anden vej og køber, hvad hedder det, Maton? Ja, Maton, ja. Gitar. Sidste gang, der fortalte du lidt, hvor jeg mødte dig, fortalte du lidt om, at de havde arbejdet lidt sammen, Maton, og jeg ved ikke, om du vil gentage hele historien. Ja, det kan jeg gerne. Der vil jeg præcisere, at det er dette jeg har lest og blitt fortalt. Yeah. Ja. Sure. Men det har seg sånn at Bradley Clark,
han som laver denne gitaren nå, han arbeidet hos Maton Guitars. Så han var en av de som på en måte utviklet Maton sitt pickup system. Det vil si den, den som ligger under her, den piezo, yeah. Og den kondensator mikrofon som, som lå inne i. Så han var med på å utvikle det. Og siden at pickup systemet ble så veldig bra, så ville Tommy Emanuel bruke den her gitar. For det er en bra gitar, det er en fin gitar, Maton. Ja. Men så, når Maton da ble veldig populært, så begynte de å selge mange, mange gitarer. Da har jeg lest, så ikke arrester meg, men da har jeg lest at Maton ville gå tilbake til å bli et family company, altså familiefirma igjen. Ja. Da fikk han, da ble han fyret. Og, og den patent som han hadde lavet for Maton, sitt pickup-system, den eier Maton. Så han ble sur, så han sa, da skal jeg lave min egen gitar. Ja. Og det her var i 2001. Ja. Da startet han å lage Cole Clark. Hans navn er altså Bradley Clark, og hans kollega heter Cole et eller annet. Jeg husker ikke hans fulle navn. Ja, så det er ikke en der heter Cole Clark, men det er to. Nei, Bradley Clark og en som heter Børge Cole, eller noe sånt. Så de lagde den, og han lagde sitt pickup-system i begynnelsen, som var litt annerledes, altså forskjellig fra Maton. Det var det samme her. Seks forskjellige piezos for separation. Mm-hmm. Og i stedet for en kondensator-mic inni her, så lavet han en transducer-mikrofon som går langs her, som er innfelt i toppen på gitar. Er den så det på dine? Ja, ja. Det er en mikrofon her og en her. Så de kan du blande her med en, nå har jeg tapet over så at ikke min jakke skal ødelegge. Ja. Men på den her nyeste modellen her, den her, så har han også puttet en tredje mikrofon inn i. Den ligger her bak. Det er en kondensator-pickup. Kondis-pickup. Det er så den fanger lyden fra dækket. Ja, fra kassen. Det er dækket på dansk, mener jeg. Okay, okay. Ja. Men, så du kan si, i motsetning til mange pickup-system med en kondensator-mikrofon, så er det alltid den forbundet med feedback. Høy feedback, sånn oppi der. Men, mens den mikrofon som er satt inn her, den er allerede equalized, sånn at den skal på en måte ta vekk de høye, skjærende, stygge frekvenser. Så her har du altså, for å ta litt, her er det altså bass, middle og treble, som vanlig gitar. Men her har du blandingsknappen, altså den som er balansen mellom den der og den der. Og den knapp der, den er for hvor mye du vil ha av mikrofonen på innsiden. Og den i midten er volym. Okay. Så du har altså full mixing console her på gitaren. Det resulterer i at du får en veldig, synes jeg, en av den beste live pickup-system jeg har vært borte i noensinne. Og jeg har forsøkt mange, ja. Tro meg. Så den er, og du mener altså, at den er endnu bedre end den, du brugte i, her i juni i, ja. 2013? Ja. Det var altså imponerende god. Ja. Så Cole Clark har, har etter min mening, jeg er ikke sponset av Cole Clark. Det må jeg bare fortelle. Okay. Nei, jeg er ikke det. Så er det, ja. Jeg må køpe mine gitarer sånn som alle andre. Ja. Men jeg ble så begeistret når jeg køpte min første Cole Clark på internett i julen 2008. Jeg køpte den som en presang til meg selv. Okay. Jeg hadde kun lest om den på internett. Jeg fant ingen clips på YouTube. Det var ingenting. Jeg bare leste om hva folk synes om. Og så visste jeg også at Maton var crème de la crème. Så da ville jeg forsøke den her. Ja. Så siden så har jeg brukt jeg gitar. Vi har noen forskjellige
lite med forskjellige treverk i, ja, i topp og backside. Men du må også ha andre gitarer enn Cole Clark går ut for som gitarentusiast. Oh ja, ja jeg har litt for mange. Jeg har litt for mange. Jeg har det typiske, kan man si. Jeg har Martins, Gibson. Ja, det var, jeg spurgte om du havde også havde andre gitarer, og så var du i gang med at snakke om, at du også havde en Martin akustisk gitar, og du havde for mange gitarer, hvis nok. Ja, jeg har for mange, så jeg har lidt af hvert, som vi siger i Norge. Jeg har lidt Martins, Gibsons, Taylor gitars. Jeg har nogen, som jeg har købt på brugt marked, som ikke har nogen navn. Ja, ja, blant annet en ganske kul gypsy jazz gitar, Django Reinhardt-gitar, som låter meg fint og fokusert. Og så har jeg et par, jeg kom over på nettet en, noe som heter Biosexto. Biosexto er en slags meksikansk 12-strengs bassgitar. Barrio 6. Bajo, bajo. Det skrives B-A-J, altså. Jo. Ja. For jeg tror, du mente Agustin Barrios, det er en gitarrist og komponist. Nej, og så har jeg nogen forskellige baritones-gitars. Jeg har National Steel, jeg har nogle lap-steel-gitars. Jeg har en meget sjelden Fender 8-strengs lapstil ifra, tror det er fra par og før, ja, som låter helt suverent. Det er en enorm fet tone. Så har jeg selvfølgelig elektriske gitarer, Gibson double necker, jeg har en par Stratocaster, en som jeg har bygget litt på. Jeg har noen minigitarer, jeg har, pluss jeg spiller også banjo, så jeg har jo noen 5-strengs banjos. Jeg har også litt mandoliner, ukuleler, jeg har masse forskjellige. Jeg sidder og kigger på din kogakitter her, for jeg lægger mærke til, at afstanden mellem strengene er lidt, hvad hedder det, den er ikke typ, den er atypisk, for eksempel fra 6. streng ned til 5. streng. Der ser det ud som, det er lidt, er det bare sådan et syns? Ja, det er lidt forskel. Du tænker på mellem den og den. Ja, den øverste der, den er den tykke. Ja. Den er længere op, den tykkeste 6. Den der? Ja, og så ned til nummer 5. Der så ud at være meget højt oppe på selve halsen. Ja. Så strengen, ikke? Og det er ikke sådan, at du har fået fin, der er ikke noget, du har specielt skræddersyet til dig selv, eller? Jeg liker at have lidt afstand mellem strengene. Jeg liker heller at have de parerne tettere og litt mer avstand, fordi at min teknikk, gitarteknikk, er mye, jeg spiller mye med 3 fingre på de 3 øverste strenger, så der må jeg ha litt plass, for hvis jeg spiller for eksempel en gammel nummer med så går. Så trenger jeg den spacen som der er imellom. Og Cole Clark har også på de gitarer ganske bred hals den her vei. Ja. For å få sånn som mine Taylor gitars. Jeg har altså en Leo Kottke signaturmodell som er meget fin. Men den er veldig, veldig smal hals. Så ja, der er litt, må du vende deg til å spille der er enda mindre plads, så det kan blive lidt. Så skal du ændre lidt på teknikken, hvor ja, du har store hænder, ja, med store hånd. Så jeg liker bedre at have lidt god plads, for der får du også strengene klinge der. Du får en lidt mere klang, føler jeg. For jeg spiller litt forskjellige ting. Noe er litt mer standard fingerstyle, litt mer. Nå spiller jeg jo den i åpen, så den blir ikke så nyansert som man vil i
i standard tuning. Så der synes jeg, det er dejligt med lidt god plads. Ja, den har jeg set på YouTube, hvor du spiller French Rain. Ja, jeg spiller den. Jeg har en jeg kan godt, når jeg spiller, at jeg spiller noget andet, og så kan jeg pludselig flette ind noget kendt. Er det helt bevidst, at du har lavet en helt egen version af Freyland, i stedet for at alle spiller den samme måske? Eller? Ja, for det er Gunther, at jeg har en egen version, det er, at jeg spiller den i open tuning, så jeg har ikke de, for normalt sett så spiller man den kanskje i C, ja. Sånn, og da, men hvis jeg skal, en C-akkord blir sånn på denne gitar. Så hva er den stemt i nå, den er open tuning i nå? Den er en slags C-tuning, ja. Det vil si at den er stemmet i C, G, C, G, G og C. Så har du jo lært nogle helt nye greb, ikke? Altså greb og så akkorder, ja. Fingerpositioner, fordi men er det så mest du og mol, du spiller, så er det ikke så meget majsyv og dim og... Nej, for at det dimmer og sånt, det bliver veldig avanceret, når du har open tuning på grund af... Ja, det er jo femklang, ikke? Ja, sant? Og da har du ikke lange nok fingre til at gøre det, så det bliver lidt begrænset. Det vil sige, at man må gøre visse kompromisser. For eksempel, hvis jeg skal spille en G-moll, så for at få den vakker, så bliver det ikke en helt fuld G-moll-akkord. Det bliver en slags understemning. Ja, understemning. For ellers så, og det er også med, specielt med 12 strenger, synes jeg, at en bør trykke på ikke så mange strenger om gangen, for at en 12 strenger bliver veldig tæt i lyden, hvis du skal ta for eksempel sånne akkorder. Han blir litt mutet, uansett hvor hardt og god gitar du har. Så en 12 strenger fungerer mest med, for eksempel hvis du spiller i standard tuning, så fungerer 12 strenger best i type E og A akkorder og D. Hvor du har de der løse strings. Hvis du har open strings. Ja. Jo mer open strings du kan faktisk ha på 12 strenger, jo bedre klinger den. Ja. Hvis du ser på for eksempel Leo Kottke, som er den store 12 strings gitarplayer. Yes. Han komponerer for 12 strenger, så komponerer han stort sett i enten D med drop D, så han får den dype bass, eller så er det E, E-moll, A, A-moll. Han gjør veldig sjelden at han komponerer for eksempel i F eller i B eller noen sånne, at han må bruke masse, han vil helst ha mest mulig løse strenger, for da låter det finest. Ja. Og det er også derfor jeg begynte å spille i open tunings, det var jo selvfølgelig for jeg bruker bottleneck, da får du mye fine. Men også for å kunne holde bassen åpen.